Jeg har en utbygging som pedagog, og i 2012 så fikk jeg oppgradere til en utskøysutbygging, som gav som mulighet for å søke inn og en 2 år haklig utbygging av Setronon. Eller jeg var i utbygging. Og jeg har jo av 4 hos det sosiale vi vil skapa som mennesker. Og så kunne man søke inn til sosialvisen og samfunnsplanlegging. Og det valgte jeg så å gjøre, og jeg kom inn. Og jeg har alltid vært øyelig avverst. Jeg har lykkes å finne format, hva skal man si, min utbygging. Etter to løste som har min av, og det har vært lykkes som hvordan det sosiale vi vil konstruere oss som mennesker. Samtidig så vil jeg si at tøyen av Setronon har vært øyelig avverst og spennende. Begge teater og Lyd universitet, vi lesende kommer nekst sammen, og det er også samband mellom undervisere og lesende, som ja, alt det så lite og tatt, så gjør vi det også noe annet. Så det blir helt øyelig spennende. Jeg spør årene blir øyelig spennende.